Vi har jo tidligere snakket om dette her handlesenteret, eller hva skjer det? Som ikke akkurat er så mye til handlesenter. De inneholder jo da en stor og fin Mercadona-butikk i første etasje. Andre etasje, der er det to buffeter. Og den ene, Full Sauce, når de er på sitt beste, er de veldig bra. Mens denne, Chino Peking 2, de er mye mer stabile, de har alltid en høy kvalitet. Men det er veldig dårlig med folk til tider. Men det gjelder begge to, altså. Her holder i hvert fall damene på å gjøre det klart som vi kan servere. Og det første som ble klart, det var jo da den søte kyllingen. Her finner jeg enda noen stykker av det. Så det ble den første retten. Søt, pikant kylling, den er veldig bra. Så gikk vi over til mer sånn vanlige ting, sånn som kålmanns juice, litt mer av denne kyllingen da, og reker, og ja, rett og slett det som vi pleier å starte med, ost, pekingan, grønnsaksbomber. Ja, de denne kulene er jo vårt grønnsaksbomber, for hvis ikke har sett det før. Årsaken til at vi går og spiser her så ofte, det er jo at det er veldig billig mat. All drikke er inkludert. Det koster, er det 7,5 euro, inkludert så mye drikke du vil ha. Så det er jo en veldig fordelaktig pris, for å si det sånn. Og så er det ferske, gode mat også. Naboen som heter Food Sauce, de har av og til hatt gammel mat dessverre. Dette her er helt fersk mat som du får bukke eller plancha steikt i luken rett i, midt i bildet nå. Mens jeg venter på å få det som jeg har bestilt ferdig, så har jeg tatt et lite stykke med pekingan og et grønnsaksbombe. Nå er øyeblikket maten ferdig bukke. Og her er grønnsakene. Det er jo alldeles nydelig. Det eneste som ikke er så veldig godt, det er de der gulrotspedene. Men de ser i hvert fall fine på bildet. Og her er sjømaten. Reker, meluser, små blekksprut, laks, skjell. Meluser, det er jo en sånn torskelignende fisk. De der med små blekksprutene, de er jo faktisk helt hele. Så jeg virkelig håper at de har stått i stang. Dette Amstel-øl, det må jeg si, det er inkludert. Men jeg begynner å bli veldig lei av Amstel-øl. Det begynner å minne meg litt om dette her Sagres Bohemia, for de som har prøvd det i Portugal. Det er sånn. Det har for mye smak. Jeg begynner å bli ganske lei av det. Men det er i hvert fall inkludert. Og det var i hvert fall en nydelig kveld her på.